President, 2020 har med tydelighet vist hvor viktig arbeidet med samfunnssikkerhet er. Covid-19-pandemien, skredkatastrofen på Gjerdrum og digitale angrep mot blant annet Hydro, statsforvaltere og Østre Toten kommune har satt beredskapen på prøve og illustrert bredden i utfordringsbildet. Regjeringen arbeider målrettet og systematisk med å bedre samfunnssikkerhet og beredskap. Meldingen presenterer sentrale deler av regjeringens politikk i et fireårsperspektiv. Med utgangspunkt i utfordringsbildet fremmer regjeringen i sin andre stortingsmelding om samfunnssikkerhet tiltak innenfor 7 områder. Sivilt-militært samarbeid, nasjonal sikkerhet, sammensatte trusler, digital sikkerhet, forebygging på lokalt og regionalt nivå og redningsberedskap i nord. Meldingen gir også en beskrivelse av håndteringen av covid-19-pandemien. I tillegg så understrekes viktigheten av det forebyggende arbeidet. Ved å forebygge reduserer vi muligheten for at uønskede hendelser inntreffer, og kostnadene ved å forebygge kan være vesentlig lavere enn kostnadene med å håndtere hendelser og reparere skader. Samtidig vil trangere økonomiske rammer i årene fremover øke behovet for krevende prioriteringer innenfor samfunnssikkerhetsarbeidet. Arbeidet med meldingen har vært tett koordinert med arbeidet med den nye langtidsplanen for forsvarssektoren. Sentrale temaer har vært det sikkerhetspolitiske bildet, sivilt-militært samarbeid og totalforsvaret, sammensatte trusler og nasjonal sikkerhet. Meldingen adresserer utfordringer og temaer hvor politiet har en rolle, men inneholder ikke vurderinger av politiets kapasiteter eller omtaler arbeid med å videreutvikle politiet, fordi vi jo sommeren 2020 fremmet en egen stortingsmelding om nettopp politiet som Stortinget nylig har behandlet. President, innstillingen omtaler i alt 76 ulike tiltak, og flere av de hører naturlig nok under andre statsråders ansvarsområde. Det er 49 romertalsvedtak, hvor 25 ser ut til å få et flertall bak seg i Stortinget. Mange av de adresserer temaer som er omhandlet i samfunnssikkerhetsmeldingen, og hvor regjeringen allerede har iverksatt et viktig arbeid. Det borger for en interessant og viktig debatt her i dag om det videre arbeidet med å styrke samfunnssikkerhet og beredskap i Norge. Samtidig så må jeg nok tillate meg å si, president, at vi jo foreløpig ikke kjenner de økonomiske kostnadene av flertallsforslagene. Og derfor så kommer det til å bli viktig hvordan vi fremover innenfor strammere økonomiske rammer kommer til å stå overfor krevende prioriteringsavveininger, også innenfor dette viktige arbeidet. Og med det ser jeg frem til en viktig debatt her i salen. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Martin Henriksen. Henriksen. President, denne samfunnssikkerhetsmeldingen var jo en anledning til å løfte det viktige arbeidet som gjøres av den frivillige redningstjenesten i Norge. Det har dessverre ikke skjedd. Jeg har registrert at regjeringen og ulike statsråder i flere anledninger har skrytt av den frivillige redningstjenesten, men disse festtalene har ikke blitt gjort om til satsing. Et eksempel på det er at i 2018 så kom det en rapport fra Nasjonalt redningsfaglig råd med en lang rekke anbefalinger til hvordan man kunne styrke de frivillige organisasjonene som Norsk Folkehjelp, Redningsselskapet og Røde Kors. Det ser ut som at den rapporten har blitt lagt i en skuff, president. Derfor så fremmer jo Arbeiderpartiet, SV og Senterpartiet, og med støtte fra Fremskrittspartiet på de fleste av de forslagene, flere tiltak som skal styrke den frivillige redningstjenesten. Og mitt spørsmål til statsråden er rett og slett, hvorfor brukte ikke regjeringen denne sjansen til å styrke den frivillige redningstjenesten med konkrete tiltak og ressurser, for eksempel grunnstøtte? Vi har presentert en stortingsmelding og ikke et statsbudsjett. I denne stortingsmeldingen så er de frivillige betydelig adressert. De har en stor oppgave i redningsarbeidet. Vi så det sist nå på
Gjerdrum. Jeg har sett det knyttet til brann i Setesdal, til flom i deler av landet. De utgjør en viktig ressurs, de gjør en viktig jobb, og derfor har jo regjeringen gjennom årene gjort historiske påplussninger. Redningsselskapet er for eksempel gått fra å motta rundt 56 millioner kroner per år til 126 millioner kroner per år. Så de er behørig omtalt som del av redningsledelsen og som en betydelig ressurs i redningsarbeidet. Det skal de være også fremover, og vi brukte nå i forbindelse med pandemien også ekstra ressurser, for eksempel på nødnettsabonnement. Neste replikant er Lene Vågslid. Vågslid. Ja, gode president. Regjeringens forvaltning av sikkerhetsloven er også sentral for samfunnssikkerhetsmeldingen. Og i dag tidlig så varslet jo justisministeren at regjeringen nå vil stoppe salget av Bergen Engines. Problematiserer det opp mot sikkerhetsloven, selv om en bare for et noen viker siden hørte næringsdepartementet mene at dette her var en handel mellom to kommersielle aktører som regjeringen ikke hadde noe med. Spørsmålet mitt til justisministeren er, når startet regjeringen arbeidet med å vurdere dette salget opp mot sikkerhetsloven? Var det før eller etter uttalelsene fra regjeringen om at dette var en handel som var mellom to kommersielle aktører? Statsråd Mæland. President, det er slik at Rolls-Royce på ordentlig vis meldte til staten et mulig salg i midten av desember. Det var en melding som gikk til utenriksdepartementet i eksportsporet. Den meldingen ble videreformidlet til justisdepartementet, næringsdepartementet og videre også til forsvarsdepartementet deretter. I forbindelse med de meldingene så begynte alle departementene å gjøre en jobb når det gjelder det forestående salget. Så har ulike departementer gjort ulike vurderinger selvsagt, knyttet til det forsvarspolitiske, det næringspolitiske, det handelspolitiske, og for vår del sivil sektor. Vi har i dag sagt at basert på det arbeidet som forståelig nok regjeringen har brukt litt lengre tid på en opposisjon på Stortinget, så er det vår vurdering at det hefter usikkerhet ved hvilke risiko dette har for nasjonale interesser, og derfor så har vi meddelt selskapet at den forestående handelen nå må stanses i påvente av vårt arbeid. Vågslid. Gode president, høyt er grunnen til at den ikke har en plan og et system mellom departementene for å sørge for at vurderinger av denne typen, som regjeringen nå prisverdig sen skal gjøre, ikke blir gjort før salg. Statsråd Mæland. Men det har vi jo. Sikkerhetsloven gjelder, sektorprinsippet gjelder. Det betyr at sektorer som har ansvar for eksempel for forsvarssektoren ligger i forsvarsdepartementet. Sivilsektor ligger i justisdepartementet. Denne saken har mange problemstillinger knyttet ved seg. Det handler om handelspolitikk, det handler om forsvarspolitikk, både nasjonalt og knyttet til våre allierte. Det handler om forsvarsteknologi, sensitive opplysninger, tilgangen på det, og det handler om forhold knyttet også til våre handelspartnere. Det betyr at Justisdepartementet, så koordinerende ansvarlig for sikkerhetsloven, nå koordinerer det arbeidet. Og det gjøres sektorvis i departementet, sånn som det gjør på alle områder. Men vi har et system for dette, og derfor så har jo Forsvarsdepartementet redegjort for at dette selskapet ikke har vært underlagt sikkerhetsloven. Det betyr altså at det ikke har vært grunnlag for det. Og så er det ikke sånn at fremmede makter har tilgang på norsk teknologi, men de har altså ikke vært underlagt, men sikkerhetsloven kan benyttes. Ser statsråden at hvis den hadde gjort vurderingen knyttet til sikkerhetsloven når det gjelder dette salget før beslutningen ble tatt, at den kunne komme til en konklusjon at det ikke ville vært i tråd med sikkerhetsloven? For nå snur på en måte statsråden saken litt på høvet. Jeg spør jo om hvorfor han ikke har gjort disse vurderingene i forkant av salget. Det kan jo virke som at regjeringen ikke har kontroll. Statsråd Mæland. President, jeg tror ikke jeg forstår spørsmålet. Det er slik at Forsvaret har kontrakter med dette selskapet. Det er selvfølgelig ivaretatt og gjort vurderinger knyttet til sikkerhetsloven. Vurderingen er at kontraktene er inngått på en slik måte at det ikke er nødvendig å underlegge selskapet sikkerhetsloven. Det betyr jo ikke at ikke sikkerhetsloven kan benyttes basert på en risiko som vi nå vurderer ut fra både
knyttet til forsvarssektoren, men også til mange andre sektorer, sivilsektor, kunnskap, teknologi og innsyn i det. Det er altså en totalvurdering som gjøres i forbindelse med at dette salget oppstår. Men forsvars sitt ansvar er å vurdere en kontrakt som inngås der og da. Den er vurdert etter sikkerhetsloven. Neste replikant er Jan Bøhler. Bøhler. Takk, president. For 5 år siden så fikk vi en utredning fra DSB om de store manglene ved tilfluktsromordningen. Og etter det så har jeg gjentatte ganger spurt alle statsråder, tror jeg, siden den gang, om hva man ville gjøre for å rette opp disse manglene. Om regjeringen ville komme med tiltak til Stortinget for å gjøre tilfluktsrommene mer egnede for å beskytte sivilbefolkningen. Og på 5 år så har jeg ikke fått noe svar egentlig i det hele tatt, utenom at man ville avvente og vi vurdere og sånn. Og nå, etter 5 år, så kommer det da en dramatisk konklusjon i denne stortingsmeldingen vi behandler i dag, om at dagens tilfluktsromordning er utdatert ifølge regjeringen. Spørsmålet mitt, president, er hvorfor har man ikke først gått gjennom hva som kunne gjøres for å ruste opp rommene? Hvorfor trekker man konklusjonen så raskt? Hvorfor ser man ikke på hvordan man kan bruke frikjøpsmidlene som er avsatt gjennom mange år, som står ubrukte til å ruste opp tilfluktsrommene våre? Statsråd Mæland. President, dette er i og for seg ikke et spørsmål om pengebruk. Om mangler på midler, hvis man mener at de tilfluktsrommene vi har i dag er egnet med tanke på mulige situasjoner i dag. Vår vurdering, og den er jo foreløpig, fordi her er det jo gitt et oppdrag til DSB, vår vurdering er at verden er kraftig forandret, og det som var trygge oppholdssteder for 50 år siden, i mye mindre grad er det i dag. Jeg vet ikke om hverken du eller meg kan redegjøre for nærmeste tilfluktsrom der vi bor. Du kan det kanskje, jeg kan det i hvert fall ikke. Og de er ikke en sånn type at de svarer på det vi tror kommer til å være utfordringen. Tvert imot så kan et trygt oppholdssted være hjemme hos deg selv. Det kan være en idrettshall, og det kan være spesialbygde trygge oppholdssteder. Så vi har gitt et oppdrag nå hvor vi ber DSB se på dette. Det jobber de med, nettopp for å kunne svare ut hva skal være fremtidens trygge oppholdssteder. Bøhler? Ja, takk, president. Takk for svaret. Det er jo et spørsmål om ulike typer trusler. Det er klart at det finnes type angrep med, enten det er fra terrororganisasjoner, fra stater som bruker terror, for å sabotere en stat, skape panikk i sivilbefolkningen, som kan rettes mot våre områder. Som jeg håper at vi har etterretningstjenester som er i stand til å fange opp farene, er i stand til å følge med på trusselbildet. Sånn at det i bestemte situasjoner, som vi jo må være forberedt på når vi diskuterer samfunnssikkerhetsmeldingen, kan være behov for tilfluktsrom som er godt nok utstyrt til å beskytte de som søker ly der mot den typen angrep. Her i nærheten har vi for eksempel Stortinget T-banestasjon, som skal ha plass til en god del 1000 mennesker, og andre T-banestasjoner i Oslo sentrum. Men de må rustes opp, forberedes på det. Betyr statsrådens svar at hun nå bare vil avvente og ikke gjøre noe for å forberede disse rommene på å kunne beskytte befolkningen i påvente at disse vurderingene fortsetter å pågå? Det har nå gått 5 år uten at noe har vært gjort, og jeg oppfatter at man fremdeles skyver det ut i ubestemt tid. President, det er ikke bare gått 5 år. Jeg tror det har gått både 20 og 25 år, og i min tid som byrådsleder under en rød-grønn regjering så kjøpte vi, eller forsøkte å kjøpe tilfluktsrom av staten for å tilby det til fritidsaktiviteter for unge, fordi de ikke har vært i en stand hvor disse er blitt benyttet siden krigen. Det er sånn at, og jeg er helt enig med representanten, ulike trusler og ulike situasjoner kommer til å kreve ulike svar på hva som er trygt oppholdssted, og derfor så nevnte jeg eksempler både knyttet til opprustning av tilfluktsrom, det kan være en mulighet. Opprustning av andre spesialbygde rom kan være en. Hjemmet vårt kan være en tredje. Det kommer helt an på situasjonen, og derfor har vi gitt et oppdrag til DSB, fordi nå i løpet av dette året skal gi oss et svar og en anbefaling på hva vi bør gjøre med dette. At noe bør gjøres, det er vi i hvert fall helt enige om.